Vi skal prøve å hjelpe dem, herr Queen. Så fort Fred er tilbake med Shaggy og Scooby, skal vi starte med etterforskningen. Vi har masse erfaringer med mysterier. Ah, takk, men det er nok for sent. Shaggy og Scooby er borte. De sa du skulle gå til mysteriemaskinen, men de er ikke der. Det er best vi begynner å lete etter dem. Det er så kaldt her, altså, at gåsehud min får gåsehud. Hva er det du driver med? Prøver å holde meg varm. Prøver å holde deg varm ved å putte isfrosne ispinner på beina. Jeg tror huret trenger å kjøles ned litt, ja. Se her. Flott skøyting, altså. Det fryser til rundt oss, Scooby. En time til nå, så blir vi den avskyelige snøgutten og den avskyelige snøhunden. Oi, hva er dette for noe? Iskrempapir? Du er genial, Scooby. Vi lager et bål og holder varmen. Hvis vi bare hadde hatt noen fyrstikker. Vent litt, jeg kan et indianertriks. Indianertriks? Riktig, Scooby. Disse ispinnene er som stein, ikke sant? Jeg gnir dem bare mot hverandre. Ser du? Hva synes du om denne, Scooby? Et deilig bål. Åh, nei, overrislingsanlegget. Men det er så kaldt her inne at vannet fryser til snø.